Det var veldig stor oppmerksomhet rundt 2005-2007 om klima. Og man hadde en konferanse i Bali som fikk veldig mye oppmerksomhet. Og det kulminerte i den Nobelprisen som IPCC og Al Gore fikk. Men dette forsvant som dugg for solen, og finanskrisen kom, som startet i USA, som spredte seg mer eller mindre over hele verden. Og det paradoksale er jo da at mens utslippene økte jevnt og trutt, også mens du hadde det store, sterke miljøengasjement, så ble det redusert til dels betydelig globalt under finanskrisen, fordi du hadde en økonomisk tilbakegang, og det er økonomien som er den primære drivkraften i utslipp av klimagasser. Så det at du har et positivt engasjement i sånn kausalsammenheng, så behøver ikke det bety noe for utslipp av klimagasser.